En ny episode. Eller, ja, en ny episode. Jeg er helt enig, du som skrev i chatten. Det er jeg helt enig med. Alle norske er dritkule. Spesielt når jeg får speed. Jeg fikk en bukser. Jeg fikk 2 sverd. Ikke hopp helt ned. Jeg hoppet helt ned, jeg. Seriøst, ok, da gjør jeg også. Jeg ser deg. Jeg fikk bra Hopp sånn. ned. Hvem er her? Hvor er det? Jeg er inne. Jeg fikk en ganske bra start som stod. Drep de. Jeg joiner dere. Jeg har holdt på å drepe han der Hademann. Drep Hademann. Dere er faktisk veldig sterke. Hei, hvem slår meg? Det var meg som slo deg en gang. Hvor er en Hademann? Jeg vil drepe deg. Så nå har jeg drept en dude. Jeg har drept Hademann. Og sånn, alle sammen fikk et kill. Har du sverd? Jeg kan Det ikke... kom en dude. Ok, vi møtes. Ja, men jeg vil ikke her. Sånn, tar Hvor er du. du? Han Jeg var bort til han der, et swag-killer, og drepe han. Altså... Ja, dere. Ja, kom an, vi går og drepe han der, et swag-killer-fyren. Åja, nå er det trippelteam da, så... Jeg har en pestflegge. Han er her. Hei. Han skal nei. Se dere meg. Han fortsetter inn til venstre. Og nå vet du. Ja, var det. Jeg dreper han. Legg. Jeg tror ikke at du er etter et swag-killer. Wow! Nei, jeg er ikke det. Wow, jeg dør! Jeg dør! Jeg heter Benjamin ikke. Benjamin kul. Jeg drepte han. Han har veldig bra armor. Bedre bukser. Men det er du, men... Ja. Ok, da må jeg... Hvor er du, Erik? Oi, sann. Jeg døde. Ok, spør. Jeg var og prøvde å ta en... Jeg husker ikke hvem det var. Det var Zulu Place. Andre sponser Virgo, vet du. Nei, spotta meg du. Sponsa? Så dere meg. Ja. Nei, det var den veien han var. Jeg skal se om han fortsatt står her. Nei, han har løpt den. Det siste dere har tatt, altså. Hæ? Det siste dere har tatt. Meg og jeg kan speide til søster. Hvis du går i den mørke gangen, så skal jeg se om jeg finner noe. Du finner noen spaker, og så går jeg i den mørke gangen. Ja, det her han er, han fyren som drepte meg og Vemund, men samme det. Hvor? Han er her en eller annen plass. Han er et godt stykke unna deg. Hæ? Han er et godt stykke unna deg. Men hvem var det? Han drepte deg med øks? Ja, steinøks. Nei, han er her nesten på... Jeg kan egentlig sverd mine leker sånn. Hvor er han? Her en plass. Det er ikke så vi finner han. Det var spekk. Jeg spekket han. Ja, Vent! eller var Det er du, ikke allerede full iron armor. Seriøst? hvem er det? Et swag-killer er ikke noe god. Han er god, men... Var det Elidor? Han er ikke så god. Hæ? Men jeg tror hun kunne tresvært, faktisk. Og så var det søster. Oh. Og jeg ser han... Det er han Leorax som har full iron armor. Ja. Ja. Nei! Ikke! Det er noen som timer. Det er en pro som timer med han Jonathan. Så jeg håper en noob, han har i hvert fall ikke så pro med på meg. Det legger jeg! Det er han Jon... hvem er det som er den proe? Han er et swag-killer. Ja, et swag-killer, han er noob, så sykt. Hæ? Et swag-killer er helt sykt noob. Kan jeg se på records hans? Slash. Oi sann. Jeg vil utfor. Jeg vil utfor. Hva heter han igjen? Hva skjedde?
It's... Er det under skårebegynnelsen? Nei. Se. Jeg ser en fyr. Jeg har bedre arm enn han. Ja, det er han som tapte dere. Han har 5 victories. Han hacker jo. First win. Han hacker. Han der hacker jo. Hacker han det? Hacker han? It's so... Hæ? Han... Suil place. Ok, skal han bare live? Nei, det er kill. Jeg er nesten død, så jeg vil prøve. Ok, men livet. Kanskje vi heller ta en Eske Heroes. Ja, kanskje ja. Eske Heroes. Nå er vi snart tilbake da. Velkommen tilbake. Nå er vi på Eske Heroes på Eske 7 et eller annet, tror jeg. Revamped. Ja, Revamped. Jeg tror det. Stor sjans. Jeg kan gullerot. Jeg tok nesten alt fra han der fuglemannen. Jeg går til Iron Sverdkiste. Wow, lag Smart. Og jeg fant en utatt kiste. Jeg gir vel 20 timer nå, vel? Men jeg var time i hemmelighet. Nei, det må vi ikke. Nei, det er Nemo. Jeg kan Nemo. Pumpkin Pie var dritkult i den texture packen med. Jeg har funnet 2 chainboots. Jeg har Nemo. Jeg har også 2, og så har jeg også en iron boot. Jeg har et par iron boots. Jeg har Iron med hjelm. Og jeg har 2 Iron. Jeg har sett at jeg kan selge ting. Nå finner jeg golden boots. Hva blir det neste? Noen iron boots. Jeg kan sånn fulle armer. Ja, faktisk. Stakker. Og jeg har ikke stuff. Jeg har bra. Jeg vet ikke om jeg bare skal vente i midten til respawnet. Ja, det skal jeg. Fant Jeg har tømplager. Iron Sword. Nei, det har jeg ikke, men... Og jeg fant steinøks. Nice. Jeg synes at steinøks ser mer Jeg har pro ut. steinsverd. Og så Nei, jeg tuller, jeg har Iron Sword. har jeg funnet 3 bukser og 3 sko og Har du iron. steinsverd også, Biggie? Ja. Kan jeg få låne? Eller få? Og så fant jeg enda et par bukser. Jeg har ikke bukser. Jeg har ikke bukser. Det eneste jeg ikke har, sko. Ja, jeg har chain. Du kan få sko av meg. Jeg har chainsko hvis du trenger. Jeg også. Jeg har faktisk 2 par hvis du trenger. Jeg også. Møt meg i midten. No. Jeg er alltid midt for å sjekke om noen har glemt noe. Jeg har det ikke. Det er lite sjans for det. Jeg er sykt stakka. Jeg er unstacka. Hvis jeg får skoene. Litt sånn ok stekker. Om det er noen av dere... Angrep! Erik, hvor er du? Her. Har noen av dere en stikk? Nei, sorry, men jeg har en ingot. jeg også har en iron ingot. Jeg har 3 Iron Ingots. Oi sann, det står en Mohammed 05, han er AFK. Jeg vet det, så er det. Se. Hallo! Har vi det? Han er min. Oi, kan jeg få? Se her, Ja, hva men- blir du? Se på deg Bak da. deg. Have you some with me? Vemund, kanskje jeg får det. Takk. Jeg fikk ingenting. Ja! Jeg fikk det! Trenger du øks da? Sånn. Jeg har 2 til steinsverd. Hvem vil du ha? Det var en fyr Det er som steinsvart. tyv. Og har noen av dere fot? Vær klar. Fikk du det? Nå begynner det. Oi sann, jeg Jeg er glemte. sykt stakka. Du respawner jo, jeg glemte det. Og det er oss to mot hverandre, Biggie. Oh my god! Hvem havner du i? Kan jeg få lov til å gjøre det siden jeg rekorder jo? Jeg er mot Erik, jeg. Det er jo jeg som rekorder, så... Hvordan går dette til å gå? Shit, det er akkurat dette her jeg ikke begynner da. Jeg vil ha en flytende stil av meg. Så bra at jeg ikke ga den til deg. Høyre rekke, vet du. Herregud, han... han rekker, vet du også. Satan. Kom an, Erik. Satan. Jeg er sulten.
Og Biggie, hvis vi ikke fighter, så tror jeg at det går... Nei, du er noe stør. Å, fader. Din kubæsj! Hei, jeg tenker på deg. Jeg skal sponse deg. Nei, jeg skal ikke skrive fuglemannen. Meg? Du mener spotte? Spotte. Åh, søren. Det er en sponse. Jeg skrev fuck et solis PvP. Fuglemannen! Åh, fuglemannen. Fuglemannen. Ok. Skal vi bare avslutte rekordingen, sånn at ikke jeg stiller meg oppe her og er sur. Jeg skal bare tilbake til Vebron. Jeg hater Jeg skal se på. Se på nuben der. Jeg heier på fuglemannen. Jeg heier ikke på Soles. Å, du dør, Biggie. Heldig deg. Hei, hadde dere hacks? Hacker. Haks. Hacks? Vi sier shout-out til han. Nei. Hvor er fuglemannen? Han er Det er død. vanskelig. Jo, nei, fuglemannen lever. Ja, jeg vet det. Han har ikke hjelm. Vi ser sånn at tjejen er sånn Ja. hodet hans. Og så ser det ut som han har en kiste på hodet. Ja, det. Følg med, fuglemannen! Heia fuglemannen! Jeg heier på deg, jeg skal stå opp. Og get rekt, han hacker faktisk ikke, han er jo Diamond da. Hvem da? Han som drepte meg. Åh, jeg vil ha deg, ja, min. Og han var Diamond svær også. Sander GG. Nei, jeg. Ok, se på det jeg skal skrive. Ja. Det var en ny som fikk Diamond-svaret. Ja. Men du tok fyr? Hihi. Jeg skrev med 0. Eller gjorde det? Hvem tok fyr? Fuglemannen? Nei. Det var en fyr som drepte en fyr med diasverd som brente det opp. Så... Ok, men jeg tok kanskje avslutte dagens episode her. Kanskje blir en til litt snart eller noe. Ja, Ha det. ha det bra.